Se om han kan gjøre sitt andre. Guidu løper over. Åh, det er så nær! Gir om ut etter venstre til Guidu. En mot en mot Sandra Kumar. Drar seg på venstre bein, og så klinker han til! Berg med en enhånds redning der. Biter seg fast. Ja, den er fin fra Vestvatten. Her kommer Hestnes rettvendt igjen. Drar seg innover og slår inn, og der sitter 1-0 for hjemmelaget! Og det kommer etter fantastisk spill, og det er godeste. Og her kommer de nok en gang. Ka drar seg innover, der inne, og straffespark til Skeid! Ned i bakken med Stensrud, og straffespark! Ai, ai, ai! Stensrud setter den sikkert i gollen, og 2-0 Skeid! Fin vending fra Lemborg Antonessen på skuddhold her, men spiller tilbake til Guidu, og så chipper den inn i boks, og det er så nære, så nære! En fantastisk angrepsspill. Guidu kommer seg forbi her. Her er en strålende mulighet for Skeid. To spillere inn i boks. 45 ligger Ka. Det ser selvfølgelig Guidu, men så er det et svagt touch. Og så detter den ned til Hestnes. Vladic her finner han Gunnarsen. Plutselig så er Levanger igjennom. Og så er det en kjemperedning fra Kvarekål. Der kom muligheten for Levanger. Hjørnespark nå. Det er bra slått, og så sitter for Levanger likevel! Og da er det full fyr igjen i denne matchen. Og steller seg i muren der. Teigen går opp, og han tar den like over. Det er ikke langt unna. Bøtter ned her. I det Vladic drar seg innover, og klinker til i tverrlegger! Den er på en perle fra Vladic. Oi, oi, oi.